Bort! Skråsikkerhet finnes overalt I samfunnet, og spesielt I kommentarfelt på nettet. Dette med på å skape et mer polarisert samfunn. Derfor fant vi I Aftenposten skråsikre kommentarer, spilte dem inn på nytt med vår skråsikre mann. Det har vist seg at det nesten umulig å bli smittet. Og postet dem rett tilbake I kommentarfeltet. Dette gjorde vi igjen, og igjen, og igjen. Stadig nye problemer med den nye generasjonen mennesker. Alt lov unntatt å kjøre bil. Nei, nei, nei. MDG ikke et parti for meg. I går var det 39.200 hypokondere som testet seg og fikk negativt resultat. For ved å se kommentaren sin bli lest opp av noen andre, kunne folk reflektere litt over egen skråsikkerhet, og forhåpentligvis innse hvor lite nyansert kommentaren var. Så tenk deg om to ganger neste gang du får lyst til å være litt skråsikker. Aftenposten, altså. Smart.